Livet en rutine, gjør som Karo og Trine. Kom deg ut av komfortzonen, lei fra deg telefonen. Lei en sykkel, stå på ski, prøv noe nytt kanskje å ri. En dag ut for komfortzonen, det her for å bli. Ja! Ja! Hei! Hallo! Og velkommen til en ny episode av En dag utenfor komfortzonen. Ja, så i dag så skal vi prøve kunstløp, og vi skal bli lært opp, skulle jeg si. Vi skal møte Frida, som er kjent her ute som Eppelkakefrida. Så ja, vi skal møte hun nå. Vi er på Lillehammer, og vi skal lære oss kunstløp. Så har du noen tidligere erfaringer med kunstløp? Jeg har gått på skøyter da, på isen hjemme. Jeg hadde kunstløpskøyter når jeg var lita. Sparket meg selv i rumpa med en, og så bytta vi til hockey. Jeg liker de der sånne tingene foran. Ja. Sånn at jeg liksom kan bremse litt og lage sånn. Wow. Ellers har jeg ikke mye erfaringer egentlig. Men hva med forventninger da? Jeg forventer at jeg er så tryn veldig mye. Jeg er også. Og det er ikke, eller det blir uvant helt i starten om å prøve å liksom begynne helt på nytt, men ja, jeg føler jeg faktisk er en sånn der amatør for å passe ut på banen som bare sånn baner vi på isen. Ja. Så det kan bli spennende. Så la oss gå og møte Frida. Ja. Ja, hvor lenge har du egentlig drevet med kunstløp? Jeg har gått i snart 9 år. 9 år? Å, just. Ja. Så holdt på å si at det var 7 år. Skjøyte jeg siden det var 7 år. Ja, da er det god. Hva er de viktigste egenskapene du må ha for å klar kunstløp? Det er veldig mye forskjellig. Jeg tror det er fra alt fra balanse til styrke, koordinasjon, spenst. Ja. Spenst? Kunstløp? Ja, for å hoppe. Ser? Ja. Oi. Litt nervøs her. Jeg har null spenst. Ja, har du noen tips til nybegynner? Man må jo være motivert, og man må jo være sikker på at man har lyst til det og prøve sitt beste. Og målrettet, og så kan man ikke være redd, fordi da kommer man ikke framover. Så man må bare prøve sitt beste og ha det gøy, egentlig. Er det mulig å lære det på én dag? Det er mulig å lære det på én time! Ok, I'm just saying, vi brukte 50 minutter, liksom. Ja, da skal vi klare det. Da har vi sjans. Jeg er ikke sant. Instant. Ja. The first step. Bare å se litt sånn hva dere kan. Ja, ok. Så vi kan bare gå for sånn oppvarming. Ja, ok. Så bare gå og liksom bare kjenn litt på hvordan det liksom kjenner. Så det første vi skulle prøve var slalom, og da skulle Frida først vise, og så skulle vi etterligne. Vi har begge. Dere kan ikke bare ta sånn. Det var dritvanskelig. Så skulle vi prøve oss på ringa. Så skal vi prøve oss på noe som heter fremlengs legover, som ser så enkelt ut, men seriøst, det er ille vanskelig. Ok, vi skal prøve det samme bakover. Oh my god. Ja, du hørte rett. Vi skal prøve det samme bakover, altså baklengs legover. Og det var helt forferdelig. Vi lærer å bremse først. Det er det samme som vi gjør nettopp, bare at vi krysser over og går bakover. Ok, skal vi lære oss å bremse? Ja. Ja, så vi ga opp baklengs legover, for hun fant ut at vi var ikke så flink, og vi skulle lære oss å bremse i stedet, så jeg fikk viljen min. Det enkleste bremsen, det er enten den, som kalles plog, eller hockeystopp, og det er den. Kult! Så vi kan bare prøve med litt fart, og så prøve litt forskjellige brems, og så sjekker dere hva dere liker best. Ok. Enda høyere nå, da. Kan dere prøve den her? Så skal Karo vise seg frem da, selvfølgelig, og prøve den vanskeligste bremsen. Så prøver vi bare noen forskjellige bremser for å se hva vi likte best. Første gang jeg har klart det litt ut! Du først.
har til nå som var veldig viktig I kunstløp, som piruett. Så må dere ikke bare sånn her, og så må dere ta den her, og så må dere liksom bare bruke kraften, og det går på en måte. Ta den på. Så skal vi gå over til det neste viktige I kunstløp, som hopp. Oi! Her! Ja! Hardt, bare hopp, liksom. Så skal vi gå over til flyver, som kanskje var noe av det artigste. Og så bare... Ja. Opp I hevet! Ja! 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 Vi prøver oss på speil, som var sykt rart. Oi! Ja! På slutten så kjørte vi på med en konkurranse, hvor Frida da hadde laget en rutine til oss begge, så skulle vi prøve å gjennomføre den best mulig. Ok, da vi klare for konkurranse. Ja, vi har vår egen danserutine, og vi skal sjukke seg best. Ja, dette jo litt mye ting, så ja, Frida skal judge oss, så håper på knall og fall. Ja. The lovers so at the bar is where I go Me and my friends at the table doing shots Tripping fast and then we talk slow Come over and start up a conversation with just me And trust me, I'll give it a chance Now take my hand, stop and the man on the jukebox And then we start to dance And now I'm singing like Girl, you know I want your love Your love was handmade for somebody like me Come on now, follow my lead I may be crazy, don't mind me Say boy, let's not talk too much Sånn her hvordan en ordentlig rutine skal se ut. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body.
Ja, ok. Så da skal jeg kåre vinneren. Men dere var veldig flinke til å bruke armer. Og dere var veldig kreative, altså sånn som når dere falt, så fant dere på noe. Og dere levde inn i rollen, brukte fart. Og jeg synes flyverden deres var veldig bra. Også hoppene ble jeg ganske overrasket over. Hva? Fordi de var mye høyere enn det var tidligere. Vi tok oss sammen, sikkert. Ja. Job! Og så var det som en ismaskin som skulle komme og ta dere sånn tidligere. Ja. Så det gikk veldig fort. Jeg tror det stresset dere litt, kanskje. Veldig, ja. Ja, fordi jeg så litt på dere. Vinneren er... Karolina! Typisk. Ja. Ja. Grunnen til at du vant var fordi at du er litt tryggere på skøyter. Ja. Jeg tror du har litt mer skøyterfaring, kanskje. Men ellers så var det veldig bra jobba dere med to. Jeg er skikkelig sånn overrasket om hvor bra dere klarte dere på 50 minutter. For jeg har trent mange før, og det tar sånn 2 år før dere liksom klarer å studere. Ja. Så hvis du vil se mer av Frida, gjerne gå og sjekke hennes YouTube-kanal. Vi kan også linke alle hennes sosiale medier i beskrivelsen under. Det er en kjempe YouTuber. Hun har vlogs og livsstilskanal. Ikke bare skjøyter. Legg det ut noen skjøyter. Nei. Nå burde du gjøre det, seriøst. Ja, ha vlogs, skjøyter-vlog. Det er smart. Ja, takk. Ja. Så gjerne gå og subscribe til hun. Og sjekk ut Karolines kanal. Der skal det være enda en episode av Ut av komfortzonen. Eller en dag utenfor komfortzonen. Ja. Ja. Så snakkes igjen neste episode. Ja. Ha det!